Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Dere vil kanskje legge merke til at det en liten forandring, men i år så kommer matlagingsvideoene på mandagene, fordi vi skal ikke legge ut en hovedvideo i helga, så mat på lørdag har nå blitt mat på mandag. I dag så skal jeg lage en risbolle. Dette er noe jeg fant opp mens jeg og Guru levde som veganere tilbake i oktober eller november, var det vel? Det første vi må gjøre nå er at vi må sette i gang med potetene, så jeg skal fort gå over hva du trenger til bollen, og så viser jeg dere hva vi gjør med potetene før vi setter dem i ovnen. Du trenger litt olje, ris, da kan du selvfølgelig bruke brun ris hvis du vil det, pepper, chilikrydder, paprika, så har vi litt hvitløk her, du trenger også paprika, løk, sopp, og så har du poteter. Du kan bruke vanlig potet, men jeg og Guru er mest glad i søtpotet, så det er det vi bruker. Potetene skal steke litt i ovnen, så det må vi begynne med. Så da tar jeg litt olje i bånd av formen her. Potetene går oppi. Vi skal krydre dem litt med litt chilikrydder, paprika, pepper. Jeg rører litt bare sånn at krydderet ikke skal legge seg på den ene siden av potetbitene. Og da får jeg også olja spredd litt utover. Til slutt så river jeg litt hvitløk over. Her kan du selvfølgelig ha så mye eller lite hvitløk du bare vil. Jeg elsker hvitløk. Jo mer hvitløk, jo bedre. Så jeg skal ha oppi 4 fedd med hvitløk. Jeg bare tar og gir den siste blanding etter at hvitløken er revet over, sånn at det fordeler seg litt og får hvitløksmak på alt. Og så setter jeg det her inn i ovnen. Jeg tror det kommer til å ta en ca. 15-20 minutter, men vi følger med. Jeg begynner med å steke soppen. Den skal ikke steke veldig lenge før jeg tar opp i risen. Så et par minutter, og så er vi klare til å fortsette. Når soppen har fått en litt sånn brunfarge, så går vi videre. Da skal vi ta opp i risen. Nå har jeg kokt veldig mye mer ris enn det jeg trenger, som vi kan bruke til middag en annen dag også, eller lunsj, eller hva det måtte være. Men jeg tar 2,5 sleiv, kaller jeg det. Og så skal jeg bare røre det inn her. Da tar vi opp i søtpoteta som vi stekte i sted. Da bare skraper vi det ut, for da får vi med alt av hvitløken og alt sånt også. Rører vi det inn. Og nå skal det her få en 2-3 minutter før vi går videre. Nå tar vi opp resten. Guru, jeg liker best når vi har litt tygg på paprikaen og løken. Det er derfor vi tar opp i det helt mot slutten. Hvis du liker grønnsakene dine stekt, så kan du ta det opp i sammen med soppen. Men nå skal vi bare røre en siste gang rundt, og så er faktisk maten ferdig. Det eneste som gjenstår nå er jo egentlig bare å servere det. Du kan bruke sojasaus til det her, du kan ha sweet chili saus til. Det er veldig godt. Det kommer ny video i morgen, og så neste mandag så kommer det enda en matlagingsvideo. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!